Oj, kommer med sig mot. Hej allesammen! Du med Jenny. Det var godt. Skal vise antrekket jeg har på meg nå? Jeg tror jeg gjør det. Jeg har et så spennende antrekk på meg i dag, så jeg tenkte bare skal vise det før jeg starter. Dette er antrekket mitt i dag. Shorts. Er det Umbro? Denne genseren her. Og så strikker jeg håret. Nike-sokker. Og det er egentlig det. Da jeg startet en YouTube-kanal her, så lagde jeg sånn video som varte i sånn 3 minutter. Og jeg tenkte, det kan jeg gjøre i dag også. Hvorfor ikke? Dette her er en video for de mest spesielt interesserte. Og jeg bryr meg ikke hvordan den blir. Men jeg har tenkt å lage... Jeg holdt hånden min som at jeg holdt en kaffekopp, men jeg holdt ingen kaffekopp. Jeg var jo i Oslo i høstferien, og jeg har laget masse videoer av det. Men jeg har ikke vist hva jeg har kjøpt. Så jeg tenkte at jeg skulle lage en video hvor jeg viste hva jeg kjøpte i Oslo. Så dette er egentlig bare en video for de som er spesielt interessert av å vite hva jeg kjøpte i Oslo. Så da skal jeg vise det. Først må jeg gå og finne hva jeg har kjøpt, for det ligger overalt i huset mitt. Og jeg vet egentlig ikke helt hva jeg har kjøpt. Jeg vet ikke om jeg husker hva jeg har kjøpt. Jeg må finne hva jeg har kjøpt. Så jeg har en plan. Jeg kan begynne med hva jeg har på meg. Fordi denne genseren som jeg har på meg, den kjøpte jeg på Robot, som er en vintage-butikk. Jeg husker ikke hvor den ligger, fordi det var et sted som jeg glemte veldig ofte. Men jeg fikk med denne posen. Som en gjenbrukspose. Jeg tror jeg betalte 3 kroner for den. Kanskje 1, jeg er usikker. Men jeg kjøpte denne genseren her. Det er en vintage genser. Og jeg har funnet ut det at jeg elsker vintage genseren. Denne genseren er egentlig for stor til meg. På en måte. Hvis jeg drar den ned sånn som det her, så er den stor. Men jeg går jo med den som ofte sier ned i buksen, så det går bra. Jeg har ikke studert hva som er på den. Men det var det jeg kjøpte på Robot. Hva var den neste butikken jeg var på? Jo, jeg kjøpte disse safari-buksene her. Jeg kaller dette for safari-bukser, fordi forresten, denne genseren kostet nesten, jeg tror den kostet nesten 400 kroner, som er ganske mye, men det var verdt det. Det er fabrikkgenseren min. Men her er safari-bukser. De er veldig safari-aktige. Jeg kunne gjerne gått med dem når jeg hadde vært og kikket på, jeg holdt på å si enhjørninger, men jeg skulle si giraffer. Disse buksene er fra Zara, og de var ikke så dyre. Jeg tror de kostet under 200 kroner. Jeg har ikke vasket dem før, men jeg har blødd gjennom dem, så det er på tide å vaske dem. Det går nok fint. Jeg klarer nok å vaske det vekk. Jeg visste ikke at det var så synlig at jeg blødde gjennom dem. Tenk om noen så det. Det går bra. Jeg tror jeg har et bilde av meg med de på. I så fall så kan jeg legge det til. For jeg gidder ikke å ta de på meg. Pluss, det er blod på de. Så vi kaster de vekk. Ikke kaster de. Kaster de på gulvet. Hva han kjøpte jeg? Jeg var på... Nei! Jeg var på Brandy Melville. Men jeg kom nettopp på... Jeg tok nettopp de buksene. Den buksen. Jeg tok den til vask nettopp. Men det er en av favorittbuksene mine. Og de ser... Jeg har masse bilder av meg selv med de på. Fordi det er favorittbuksene mine. Jeg husker ikke hvor mye de koster. Men de var ikke så dyr. De var faktisk ikke så dyr. Og jeg vet Brandy Melville er jo bare sånn one size på alt. Så jeg var litt sånn... Jeg ville jo egentlig ikke støtte det. Jeg passet det. Og jeg var litt starstruck. De sykt mange amerikanske youtubere drar og kjøper ting på Brandy Melville. Det er ganske teit. Det er ganske teit. Jeg kjøpte de i alle fall. Som du lurer på om jeg skammer meg. Jeg skammer meg til en viss grad for å hate på noe, men fortsatt støtte det og gi de pengene mine. Det er ganske merkelig. I tillegg til de buksene, så kjøpte jeg meg det her skjørtet. Jeg har ikke brukt det ennå, men når jeg skal bruke et skjørt, så skal jeg bruke dette skjørtet. Det er sånn bestemorskjørt, som liksom, kalte jeg det en altså bestemorskjørt. Jeg tar det på meg nå. Over shortsen min, så vi får se hvordan dette ser ut. Man kommer sikkert ikke legge merke til at jeg har på meg shorts. Sånn ser skjørtet ut. Det går ikke an å se det. Når vi står på denne stolen, kanskje. De går til litt under klærne. Og så har de et fint mønster på seg. Jeg har bare ikke fått brukt det enda, så jeg må ha i et besøk, så kan jeg bruke det. For dette er sånn, jeg hater å gå i kjørt, men dette kjørtet er sånn, jeg kan gå med det, for jeg hater det ikke. Dette er en av de få kjørtene jeg faktisk liker, som er ganske bra. Sikkert bare fordi at det gir meg bestemor-vibes, og bestemor-stil er den kuleste stilen. Det var alle klærne jeg kjøpte på Brandy Melville, men jeg kjøpte noe mer greier. Jeg må bare finne det. Jeg kjøpte disse stjerne-øredobbene her, og det er noen av favoritt-øredobbene mine, fordi stjerne, og det er ganske kult, veldig kult, skikkelig stilig. Så jeg har brukt de utrolig mye. Jeg tror jeg bare tar kjørene ut igjen. De her synes jeg var sykt fine. Og jeg har brukt de alt for mye. Så det neste par med øredobber jeg kjøpte. Fordi jeg kjøpte 2 par med øredobber. Men det neste paret, det har jeg fikset litt på, kan man si. Hvordan skal jeg forklare dette? Det neste par med øredobber jeg kjøpte. Holder på å velte stolen. Det er en sånn sirkeløredobb. Og så var denne sommerfugl på. Men som du ser, så er ikke sommerfugl på denne ringen. De er byttet den over til denne ringen som jeg allerede hadde fra før. Jeg kan ta den i øredobbe. Jeg kan ta den i hull. Jeg kan ta den i øret. Men grunnen for at jeg byttet den over til denne lille ringen, var fordi at de her som sommerfugl hang på, de sugde. Altså, de var elendige. Her er sommerfugl-øredobben min. At det er en sommerfugl på, det er skikkelig fint. Og det hadde vært fint om jeg kunne brukt det på disse ringene også. Men greia var det at når jeg lukket ringen, så gikk han alltid bare opp igjen. Så jeg var alltid redd for at øredobbene skulle falle ut av øret mitt. Og så når jeg skulle lukke den, så bøyde ringen seg, og så blei han sånn. Altså, ringene var dårlig kvalitet, unødvendig. Så jeg fikset litt. Den forklaringen der gjorde meg sliten. Det var alt jeg kjøpte på Brandy Melville. Dette kan vel ikke ha vært alt jeg kjøpte generelt. For nå vet jeg ikke lenger. Jeg tror jeg kjøpte mer enn det der. Nei, jeg vet ikke. Jo, jeg kjøpte mer. Jeg husker. Ok, jeg kjøpte det her. Det kostet ikke så mye, og jeg elsker lilla. Så jeg tenkte, jeg får nok bruk for det på en eller annen måte. Jeg har ikke brukt det enda. Jeg har glemt det litt, grann. Jeg tenkte at enten så kunne jeg bruke det på hodet, eller så kunne jeg bruke det som et belte. Jeg vet ikke om det passer rundt livet mitt engang. Jeg kan sikkert bruke det som belte, men jeg har ikke brukt det enda.
Jeg kjøpte det på en eller annen bruktbutikk, som jeg ikke husker hva heter. Men det var grei. Litt unødvendig kjøp, men jeg får sikkert bruk for det en eller annen gang, håper jeg. Kjøpte jeg noe mer? Jeg kjøpte også sånn to pakker av disse sokkene her. Fordi når jeg dro, hadde jeg tatt med meg ett par med sokker. Og det var de jeg reiste i. Sokkene mine bare forsvinner hele tiden, så jeg hele tiden kjøper nye. Så det var greit å få nye sokker. Men det var litt kjipt å bruke pengene mine på det. Men sånn er livet som voksen. Jeg trodde jeg var ferdig, jeg trodde jeg hadde vist alt sammen. Men det viser seg at jeg sparer det viktigste til slutt. Det er ganske viktig og veldig spesielt. Og jeg viser det nå. Jeg har kjøpt en kam. Grunnen for at jeg kjøpte denne kammen her er fordi at han har den der sølvtingen her. Sånn at når jeg fikser håret mitt, så kan jeg liksom bruke den til å fikse skillet mitt. Og noe som er ganske rart, skillet mitt har vært en sånn ting som har vært en usikkerhet. Jeg har liksom sett på folk og bare, wow, jeg er rett skillet. Jeg har vært sånn, det ble jo han. Jeg har fikset opp i problemet nå. Men i alle fall, tusen takk for at du så på denne videoen her. Det var alt jeg kjøpte i Oslo. Jeg kjøpte også masse mat. Jeg tror jeg har vist alt jeg har kjøpt. Men jeg tror jeg har vist det. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram. Jeg heter Jenny Elise. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg heter Jenny Rokne på Instagram. Og like and subscribe. Så følg meg om du har lyst. Add meg på Snapchat om du har lyst. I don't really care. Subscribe på kanalen min om du har lyst. Ja, ja. Og snakkes vi i min neste video. Oi. Det spyttet. Ha det bra.